So guys, so I say, so I jiggle up, why not? Kali! Ta-da! Ta-da! Ja, hun ikke ordentlig, men hun lurte seg en ordentlig, ikke? Skikker jeg ordentlig her. Så løs. Så ser hun nesten ut som en ordentlig kanina. Hun tror jeg nikka, hun tror jeg vinka. Det gjør bare lusla fingre og sånn her. Nikka og sånn her. Hva skal hun do røst ned? Oppa Gangnam Style! Ja. Ja, fritt er hun da. Det er hun sløy for alt, ikke? Og her har vi finnet. Jeg finner ikke mer et sort kaninbjør. Et kaninbjør til. Gangnam Style kaninen. Jeg har sett henne nå her. Det er ikke så å sove her. Ikke? Og nå, med damer her, jeg begynner ikke å telle på tre sammen med meg. 8, 2, 3, og... Så har vi sikkert fanget en ordentlig jævlig vann kanin. Kjent han fint, da? Jeg heter Captein Gardar, og kjent ord jeg. Av ætlen hanses høvån, reia stannar med. I kjellek og blå skatter, og renne fask og land. I hevig ætta seia, og bæra øyna hånd, øyna hånd.